Lus blir også pekt på som en av de viktigste utfordringene i forhold til villaksen. Selv om en stor internasjonal studie viser at 95% av villaksen dør av andre grunner enn lus, er det viktig at vi som bransje tar dette på alvor, og sørger for at det er plass til villaksen ved siden av den produksjonen vi har av laks langs kysten vår. På naturens side så har villaksen alltid trukket mot elvene og ferskvann hvis den har hatt lus på seg. Da får den en naturlig avlusing, fordi at lus tåler ikke ferskvann. Dette har vi nå begynt å bruke i produksjonen, der vi tar fisken opp av meren, inn i en brønnbåt med ferskvann, og lar den stå der noen timer. Så tar vi den i baken i meren, og da er den lusefri. Nå har vi lagt fisken opp i litt bedøvelse. Og da er det sånn som vi gjør når vi tar opp fisk, for eksempel teller lus. Hver veke så teller vi lus på fisken. For det er utrolig viktig at vi har kontroll på lusenivået på fisken vår, og vet hvor tid det er på tide å sette inn eventuelle tiltak. Her er en lus. Hvis det er en sånn lus på annenhver fisk, så er vi over de grensene som gjør at vi må behandle fisken. Vi ønsker jo ikke å behandle fisk. Derfor bruker vi utrolig store ressurser på å sørge for at ikke fisken får lus. Det viktigste verktøyene vi har, da er bruk av rensefisk. Rensefisk er annen fisk som er i lag med laksen oppe i meren for å ete lus av fisken. Vi bruker både villfanget leppefisk, og vi bruker rognkjeks som vi produserer selv. Vi har faktisk nå altså startet oppdrett av en ny art for å bedre velferden til den arten vi allerede driver oppdrett av.